10 spillere, så er det ganske god tommelfingerregel. Hvis du klarer deg inn fra en ishockey, og du 1,80 høy, må du veie 90 kilo. Når du 1,85 høy, veier du 95. 10 kilo mer enn det samarbeidet har. Gikk igjen, og så jeg på 5 NHL-klubber. Rakk ikke, det var nå i år. 5 NHL-klubber, snitthøyden, 1,58 på vektene, veier 400. Og det er et mål på fysikk. Husk jeg Pella, Pella Refsnes er noen av dere som kanskje har vært borte i. Døde tragisk sett for noen år siden. Veldig fin mann, som drev styrkeføring på Trondheim-senteret. Han gikk gjennom mange år, så han på vekt og plassering på U18 og U21. Og de siste 10 årene han hadde sett på, så var det en helt tydelig mål på hvor mye han veide, og hvem plasseringen han fikk. De som veide mest, de vant. De som veide nesten mest, fikk sølv. De som veide minst, de brukte det. Det var nesten, hva heter det, i sånn... Proporsjonalt, ja. Det gikk helt, det var helt, og så noen var det da, til kanskje det nest største laget vant et år, eller det nest letteste